Hei, jeg Tora Aasland. Jeg statsråd for høyere utdanning og forskning. Og jeg har et usedvanlig godt samarbeid med Eirik Faret Sakariassen, som vår politiker fra SV her i Stavanger. Han gjør en kjempejobb for studentene. Han fôrer meg med krav og gode ønsker om både god studentpolitikk og ikke minst studentboliger. Og Eirik gjør en kjempejobb både for partiet og for universitetet og for studentene. Så jeg oppfordrer alle til å stemme på han. Han en vid ung mann som absolutt fortjener sin plass i den lokale politikken, og kanskje enda mer etter hvert. Så jeg har stor tillit til Eirik, og oppfordrer alle til å støtte han og stemme på han.